Oi! Nei, men hei, Brokla! Det ferie, og nå skal jeg vise dere noe dere bare må se, for det helt fantastisk og magisk! Kjør! Dette Kongeparken! Følg med nå! Kjører de baklengs ned også? Jep, forlengs og baklengs! Og karusellen så heftig at ikke sikkert at far tør. Hva var det du sa nå? Og så kan dere kose dere i Gråtas land. Kongeparken fyller 30 år og over 60 ulike aktiviteter for store og små. Og da trenger du mer enn en dag for å oppleve hele parken. Bestill hele ferien på kongeparken.no.